Første rytter ut i den klassen for unge ryttere er Dag Ove Kingsrød fra Sarpsborg og Norge. Og han rir hesten Akopano. Ja, og Dag Ove har kommet seg mot hinder nummer tre feilfritt. Har litt grann problemer i går, men nå ser det ut som han har fått mer tak på selve banen og banelaget her. Det gjelder altså å komme inn på maksimaltiden, 66 sekunder, og det må skje helt feilfritt for å komme til omhåndning som da skjer på tid. Godt under maksimaltiden som var på 67 sekunder.